Statsråden var inne I sitt innlegg I dag på en rekke av de punkter som viktige for å få økt sjøtransport I Norge. Det synes vi fint. Vi synes også det bra at statsråden har tatt initiativ til et møte med næringen I departementet med tanke på å få gjort noe mer her. Nå ser vi jo det at det såpass stor enighet I salen her om at det ønske om å få mer over på sjø, at om ikke det blir en stortingsmelding, så håper vi at det blir en strategimelding I alle fall, hvor det blir tatt hensyn til den rapporten som lagt fram. I Trøndelag så jobbes det nå med en transportsentral, og da komiteen var på befaring der I høst, så var vi oppe I et sandtak I Melhus, som mange av oss som ønsker å få noe på sjø, synes ikke var så riktig. Nå har jeg hørt at det enda større krefter som fører til at det der synes å være en veldig lukrativ måte å gjøre det på, nettopp fordi at man framskriver trafikken på veien og på jernbanen. Hva har statsråden tenkt å gjøre for å få inn en overordnet vurdering av forholdene over noe sikt, sånn at vi kan få noe over på sjøtrafikken? Statsråd Berg-Hansen. Jeg merker meg at I representanten Hareides innlegg så var også han innom spørsmålet knyttet til Stavanger havn, om det samme ville ha skjedd nå som for 15 år siden. Det representanten Myraune her tar opp illustrerer jo litt handlingsrommet. Det illustrerer I alle fall det jeg peker på, at her det flere aktører som må ta ansvar. Det gjelder lokalpolitikere, det gjelder havner, det gjelder I hele tatt transportører. Her det andre enn vi som bestemmer, dessverre. Det lokalt bestemt hvor de skal legge sine godsterminaler. Jeg har også registrert at Melhus det som segler opp som det mest aktuelle. Jeg må si hvis det blir resultatet, så det I hvert fall ikke veldig framtidsrettet etter mitt syn. Jeg håper virkelig at de tenker noen år lenger enn det som lønner seg akkurat I dag. Så det da opp til de lokale myndigheter å bestemme hvor den skal legges hen, men jeg vil vel tro at det går an å legge inn noen argumenter om at de bør I hvert fall tenke seg om.